Kjære venner, vi står ved inngangen til påskehøytiden, og vi åpner denne store høytiden med skjærtorsdag. Skjærtorsdag er den første av de tre dagene vi kaller tridium, tre hellige dager, og i kirkens liturgi er de utformet som en eneste lang liturgi. Det starter med skjærtorsdag, inngangsordene til messen, men siden er det ingen egentlig avslutning på denne liturgien. Langfredagen har hverken en inngang eller avslutning som en utgang, mens den endelige forløsningen og den endelige punktum for den store feiringen møter vi når Kristus står opp fra de døde, med påskemidnattsmessen og siden messen første påskedag. Når vi tenker tilbake på Israels folke, så startet deres store utfrielse, slik Herren hadde villet det, med et måltid. Israels folke samlet seg i sine hushold, de slakta lammet slik Gud hadde forordnet det, spiste det i hast med stav i hånd og belte om livet og sko på beina, før den store utgangen fra Egypt fant sted. De kalte måltidet Pascha, for det var den dagen Herrens engel gikk forbi, og Pascha betyr da også å gå forbi. Herrens ødeleggende engel sparte hver eneste av Israels folk. Ingen omkom, men alle ble spart, slik at folket i fellesskap kunne finne friheten etter utgangen fra Egypt. Og slik er det også at Kristus fullender Pascha. Han fullender påsken ved sitt påskemåltid sammen med disiplene. Han samler de, tar de med opp på den øvre sal, den innre krets, som i et innvigd fellesskap får del i dette første Herrens måltid, hans siste før hans lidelse, død og oppstandelse ved påskedag. Dette sakramentet er vårt frelsespringende og styrkende sakrament. Det er pilgrimsskarens brød som vi næres av på åndelig vis. For som det heter hos Thomas Aquinas, vi mottar Guds usynlige nåde gjennom de synlige tegn. Ved nattverden er det brød og vin og innstiftelsesordene som utgjør de synlige tegnene, og nåden den mottar vi usynlig, men virksom til vår sjels frelse og næring til troen. Kristus utfører sitt offer som en fri handling. Ingen kan ta hans liv, men Kristus sier selv at han gir det frivillig. Og det får vi bevis på skjærtorsdag. For i den direkte forlengelsen av påskemåltidet, som avsluttes ganske abrupt, tar Jesus med seg disippelskaren opp til Getsemane hage. De fleste av apostlene må stå igjen i enden av hagen. Han tar med seg Peter, Jakob og Johannes inn i hagen. Men også de ber han vente før han går et steinkast videre, der han faller på kne i bønn. Vår Herre vil ikke døden, men på grunn av kjærligheten, på grunn av den store frelsesplanen som Gud har beredt for så langt tilbake, så gir sønnen seg over til Faderens vilje. Det var lenge et spørsmål om Kristi menneskelige vilje egentlig var samstemt med Guds vilje, siden han ba om at denne kalk måtte gå han forbi.
Og de lærde i ur- og oldkirke, de lurte fælt på om det var en motvilje hos Kristus, eller om det var en svakhet i hans karakter, inntil Maximus bekjenneren slo fast at Kristus, tross motviljen mot døden, sier, men ikke som jeg vil, men som du vil. Akkurat dette er det som skal klinge også i våre hjerter og fra vår munn, ikke som jeg vil, men som du vil, i det vi tar del i Herrens sakramentale offer. Vi mottar hans legeme og brød på skjærtorsdagen. Vi følger Kristus siden gjennom døden, gjennom mørket, til påskelyset, oppstandelsens lys i påskemidnattsmessen. Skjærtorsdag er inngangen, og siden skal vi møte Kristus i oppstandelsens lys, før vi endelig ser han ansikt til ansikt på den siste dag. God påske.